Jeg reiste meg og tok av bordet. Slo siste kafferesten opp i koppen hans. Mens jeg skyldte tallerkener, snudde han stolen mot meg. Hva er det? Jeg kom plutselig på at jeg aldri har fortalt deg om den gangen jeg ble hentet, sa han, og så på meg. Hentet? Ja, du burde kanskje vite om det. Jeg snudde meg mot ham. Hva da hentet? For jeg vet ennå ikke sikkert hvem det var. De kom hit midt på natta og hentet meg. 5-6 store menn. Mor, kona mi, var hos meg, men de reiv henne vekk fra meg og tok meg med i en varebil. Hva for noe? Jeg sette meg ved bordet. Vi kjørte i mange timer. Jeg lå på gulvet, bakbunden, slå meg inn i veggene hver gang det kom en sving. Hørte hundeglam.